Har dere kommet dere til denne videoen, burde dere ha god oversikt over hva virksomheten deres skal skrive i redegjørelsen. Neste steg er å tenke på hvordan redegjørelsen skal utformes, offentliggjøres og hvilke frister som gjelder. Dette kaller vi formelle krav til redegjørelsen. Disse skal sørge for at alle som vil ha det, får informasjon om hvordan dere håndterer negative konsekvenser for mennesker på en lett måte. Som i de andre videoene bruker vi det fiktive selskapet OpenBygg AS som eksempel. I videoen om innhold fant OpenBygg AS ut av hva de skal skrive om i redegjørelsen. Nå skal de finne ut hvordan de skal presentere informasjonen. Først og fremst må OpenBygg skrive redegjørelsen i et dokument som skal signeres til slutt. Det holder ikke å publisere bare en tekst på nettsiden, eller ha kopi av Code of Conduct eller lignende. Det vil ikke oppfylle kravene til redegjørelsen. Hvis OpenBygg også må lage redegjørelse om samfunnsansvar etter regnskapsloven, kan de ha redegjørelsen etter åpenhetsloven som en del av denne, men det er frivillig om de vil gjøre det slik. OpenBygg kan også ha redegjørelsen som en del av en annen bærekraftsrapport, men da er det veldig viktig at det kommer tydelig fram hvilke deler av rapporten som angår åpenhetsloven. Bærekraftsrapporten må i så fall inkludere all informasjon som kreves av redegjørelser etter åpenhetsloven, og oppfylle alle de formelle kravene. Det må blant annet være signert av de rette personene. Vi har fått mange spørsmål om hvem som skal signere redegjørelsen. Det er veldig viktig at virksomhetens arbeid med åpenhetsloven er forankret hos ledelsen. Ledelsen skal ta ansvar for redegjørelsen. Derfor må den underskrives av de samme personene i virksomheten som skriver under årsregnskap og årsberetning. Her ser vi at bærekraftslederen i OpenBygg har signert redegjørelsen. Dette er feil. OpenBygg har 5 styremedlemmer og 1 daglig leder, og det er disse som skal signere redegjørelsen. Det er den signerte versjonen av redegjørelsen som skal publiseres. Nå er dere klare for å offentliggjøre redegjørelsen. Redegjørelsen skal ligge lett tilgjengelig på nettsidene deres, slik at alle som ønsker å lese den, kan finne den. Hvis folk må lete seg gjennom menyer og undersider, er redegjørelsen sannsynligvis ikke lett tilgjengelig. Her ser dere at OpenBygg har lagt sin redegjørelse lett tilgjengelig. For at alle skal forstå at dokumentet er en redegjørelse etter åpenhetsloven, har OpenBygg brukt ordene redegjørelse og åpenhetsloven i teksten på siden. Da er den også søkbar på nettsiden. OpenBygg må sørge for at redegjørelsen er lett tilgjengelig på nettsiden til enhver tid. Hvis selskapet oppdaterer nettsidene sine, må de sørge for at redegjørelsen fortsetter å være lett tilgjengelig og at ingen lenker er brutt. Hvis OpenBygg ikke hadde hatt egne nettsider, måtte de offentliggjort redegjørelsen på en annen måte. Dette kan dere lese mer om i veiledningen på nettsidene våre. OpenBygg har også beholdt tidligere redegjørelser på nettsidene sine, slik at leseren kan se utvikling og framgang i aktsomhetsvurderingene deres. Dette er god praksis. Når redegjørelsen er publisert, trenger dere ikke å sende den til Forbrukertilsynet. Redegjørelsen skal publiseres og oppdateres innen 30. juni hvert år. Dette gjelder også hvis dere har avvikende regnskapsår. Mer informasjon og eksempler rundt frister finner dere i veiledningen på våre nettsider. OpenBygg har publisert redegjørelsen sin innen fristen 30. juni. Men hvis det skjer vesentlige endringer i risikovurderingene til OpenBygg, må de også oppdatere redegjørelsen før 30. juni året etter. Eksempler på dette kan være at det bryter ut krig i landet der OpenBygg har sin hovedleverandør, eller at selskapet begynner å importere høyrisikoprodukter. Da kan det skje vesentlige endringer i risikovurderingene. Hvis det er tilfellet, må OpenBygg oppdatere redegjørelsen sin. Dette henger sammen med at aktsomhetsvurderinger skal være en prosess som gjøres regelmessig. Vær oppmerksom på at OpenBygg sine vesentlige endringer ikke nødvendigvis vil være vesentlige for en annen virksomhet eller for deres virksomhet. Endringene må vurderes konkret for deres risikobilde. Selv om OpenBygg har offentliggjort redegjørelsen sin, er det ikke slik at arbeidet med åpenhetsloven er ferdig. Aktsomhetsvurderinger skal gjøres regelmessig og er en pågående og gjentagende prosess som hele tiden må evalueres. OpenBygg må også oppdatere redegjørelsen hvert år og svare på informasjonskrav de mottar. Se gjerne de 2 andre videoene våre om redegjørelsens innhold og hva man må tenke på når man skriver redegjørelse i konsern.